Mennesket er et dyr som søker selskap med sin art. En blir to og to blir tre når livet først tar fart. Det er ingen vits å sitte for seg selv. Livet er for kort allikevel. Mange de vil helst ha en å dele livet med. Andre trenger noen fler som de kan snakke med. Og hovedsaken er at folk finnes til, så du kan fylle huset når du vil. Dra kjøkkenbordet ut, sett kaffen i midten, for Else-Britt og Tor og Kjell og Bitten har sovet her i natt, og nå skal vi ha fin frokost. Te og marmelade, Tor vil ha kaffe, og den kan jammen Tor gå ut for å skaffe. Ellers har vi alt, og nå skal vi ha fin frokost. Og Tor kan kjøpe Dagblad, mer melk og rocke får. Og går han inn fra bakgården, kan han slippe inn katta vår. Kan noen se om vannet koker nå? Nei, bedre frokost kan vi ikke få. Sånne som du kjenner skal sove over til dagen etter. Gode venner som du riktig kjenner, og de skal ha en frokost som riktig metter.